Jeg vil gjerne anbefale Himmelkua. Den handler om kua som står på båsen og lengter ut til vår og sommer og sol, for den kan huske sola som skinte høyt oppe på himmelen. Og når våren kommer, og det er tid for at kuene skal slippes ut på beite, da er kua klar. Dette er en morsom bildebok om hvor deilig det kan være å endelig få se sola igjen etter en lang og mørk vinter. Og det kan alle trenge.